Nå kommer de syv katolske brevene. De kjennetegnes ved å bli skrevet av personer som sto tett ved Jesus før han døde og sto opp. Jakob og Judas, som mange tror var søskene til Jesus. Peter, som fornektet Jesus når det gjaldt som mest, men ble tilgitt av en oppstått Jesus. Og Johannes, den første av disiplene som så Jesus oppstått. Nå skriver de om tiden etterpå og lærer opp adressatene om evangeliet.